Må du virkelig ha en 200 for å drifte? Litt av gresset der. Gutta følger det. Fløtter seg faen ikke, vet du. De er bare i veien. Det er derfor jeg hater meg, for jeg ikke klarer å kjøre normalt. Derfor jeg hater meg. Ja. Men jeg kommer sånn, ja. Så gjør jeg bare sånn. Så vet du hva man gjør med sånn som deg? Man bare tar så bare gjør en sånn, og så man går, kommer man sånn. Gjør det sånn. Ta den. Jeg gjorde litt dårlig på tredje runde da. Jeg dreit meg litt ut i noen ganger, men... Sånn er det. Litt sånn havsengen der, og så... Så trodde jeg det var slutt der. Jeg trodde det var siste runde, og så kom jeg på at... Åja, der bare kjører videre da. Litt havsengen igjen der over der. Det var litt havsengen på den siste runda. Over der. Vet ikke hva jeg drev med, men jeg fikk en tell litt grann der da. Kom det en forbi der da, som egentlig er typisk med driftebil enn den jeg kjørte med. Men... Spons med en sånn bil da.